Jeg har alltid tenkt på dette biblioteket som en slags Soria Moria-slott, fordi at det skinner av det. Det er et fantastisk flott stykke arkitektur. Strategien her har jo vært å skape altså en morgendagens bibliotek. Og jeg våger den påstanden at vi er morgendagens bibliotek, vi er der allerede. Tjenestene våre jobber vi mye med, måten vi møter brukerne på, hvordan vi legger til rette for alle og for ulike brukergrupper. Så de som bruker biblioteket, alle innbyggerne, de føler veldig stolthet over biblioteket sitt. Det skal de fortsette å gjøre. Og da er det ikke nok at det er si, bygget i seg selv som er flott, men det, du skal også kunne si, oppleve når du kommer inn at du blir tatt inn i bygget. My romance doesn't have to have a moon in the sky. My romance doesn't need a blue lagoon standing by. Her var det et bokmagasin. Nå har det blitt en black box med plass til 80 mennesker. Vi så vi hadde behov for å lage et eget rom hvor vi kunne lukke igjen døra, så vi kunne ha konserter og foredrag, profesjonelle kulturuttrykk, og slik at med 80 plasser da, så dekker vi behovet for de aller fleste arrangementene vi har på biblioteket. Da slipper vi også støye for andre brukere av biblioteket. Biblioteket har gått fra et sted hvor det er samlinger til et sted der folk møtes, rett og slett. De kommer her og er her lenger, rett og slett, og har kanskje ikke det for øye at de skal inn og låne en bok, men det er mye annet de heller vil gjøre. Det er klart at det har vært mye stikkontakter som har blitt montert i løpet av de siste årene, og nett som er forbedret, og digitale løsninger i det hele tatt. En annen ting som er et viktig poeng med biblioteket er jo at det er et rom hvor det er en lav terskel. Det er et sted hvor du kan møte fagpersoner ansikt til ansikt. Læring har jo blitt en mer en sånn sosial aktivitet, at du gjør det sammen. Og det legger vi til rette for her. At du kan komme og være med på, vi har hundrevis av arrangementer hvert år som du kan være med på. Da kan du både delta på det og du kan delta i. Så du kan være en aktiv del av arrangementet eller du kan sitte og høre på. Det er veldig mye som foregår her. Den største forskjellen mellom et tradisjonelt og et moderne bibliotek er nok at før så handlet det i stor grad om å gjøre litteratur tilgjengelig. Så når boka var på plass på hylla, så var egentlig jobben gjort. Og sånn er det ikke lenger. Vi har hatt mye fokus på det å skape sånn type gode møter mellom mennesker og litteratur. Vi har hatt en del lysskapende programserier, som for eksempel Lyden av litteratur. Er det ikke det som er å drømmefange og prøve å fange sin egen ensomhet i folk og tolke kroppsspråk og stå på torvet og kaste opp kirkeskip i bånd av flaska og sette det på elva der hvor andre setter på en kork? Er det det som er drømmefangeren? Folk er kjempefornøyd med de endringene vi har gjort. Jeg tror nok de føler at vi tar dem på alvor, at de tar biblioteket i bruk som sitt bibliotek. Vi skal starte med mer åpent bibliotek. Det blir en type der du kan låse deg inn på biblioteket på kveldstid, utenom åpningstiden vår. Så det er en helt nytt i Tønsberg. Mer åpent bibliotek, det kommer fra etter sommerferien 2018. Tre ting som kjennetegner morgendagens bibliotek, det er tilgjengelighet i ordets rette forstand. Det er det å styrke ytringsfrihet og demokrati. Og så er det det å bygge hele mennesket.